Heyo! Vi Spiser verden før verden spiser oss. Jeg er Anniken, Og jeg er Kane. og i dag skal Keineren Ta en blindsmaking av snacks. på meg. Og jeg tror jeg kommer til å klare det veldig bra. Det er sikkert noen du kommer til å klare, men jeg tror det er noen du ikke kommer til å klare. Da begynner vi bare, og da er det sånn at jeg sier til kinderen om hva det er for noe. Hvis du klarer det, eller du gjetter først da, så får du 1 poeng hvis du klarer hvis du vet hva det er, så får du 2 poeng hvis du gjetter hvilket type merke det er. Oi. Ok? Men for de du ikke vet hva det er for noe, så kan du i hvert fall gjette hvilken smak, eller hva på en måte det består av. Så kan du få poeng. Åpne munnen. Smash! Det er helt riktig. Åpne opp. Det er potetgull i hvert fall, men Ja, kom igjen da. Det her burde du klare, kinderen. Det er potetgull. Du vet Ja. det merket her, det kan du. Mårud. Nei? Er ikke det eneste potetgullmerket som finnes? Nei. Det her burde du klare. Jo, det er sørlandschips. Det er riktig. Vet du hvilken smak? Ikke havsalt. Klarer du den ikke? Nei. Ok, da går vi på neste. Dette er noe jeg ikke er kjent med. Det er baconsvor. Det er helt riktig. Det er baconsvor. Noe du ikke var kjent med. Var det rar konsistens? Den er litt stor. Dette er også noe jeg ikke er kjent med. Ja, det er faktisk noe du ikke er kjent med. Så du er bare nødt til å gjette nå. Dette er en type... Du er kjent med smaken, det er du. Jeg er litt kjent med det. Er det søtpotet? Det stemmer. Vet du hva slags merke det er da? Sørlandschips. Vet du hva det er? Sørlandschips. Tuller du? Nei, jeg tuller ikke, det er det. Hva er det? Ikke... Nå må du gjette. Det er kjøtt. Dette er tørka kjøtt. Ja, det er nettopp det det er. Vet du hva det heter? Jeg kan si så mye som at det ikke er norskt. Det er svensk. Nei, ikke svensk. Det er amerikansk. Du trenger kanskje ikke gjette hva merket heter, men hva det heter for noe på engelsk. Er det sånn ølpølse? Nei, ikke. Du klarer den ikke. Det er beef jerky. Ostepop? Ja, det er ostepop. Men hva heter det? Det heter ikke ostepop, det heter... Det heter ostepop. Det heter ikke ostepop, det heter... Hva heter det? Cheese doodles. Det heter det, ja. Og merke. Jeg trodde det egentlig var Kims eller noe sånt, jeg. Mårud? Nope. Sørlandschips? Nei. Nei. For mange. Olv. Ollo. Jeg tror vi kanskje kjenner det på formen. Det er noen nachos. Det er riktig, det er nacho, men hva heter merket? Old El Paso. Nei, det er ikke et norsk merke. Santa Maria. Nei, du klarer ikke merket. Smaken da, klarer du den? Ost. Det er ost, nacho cheese, og det er Doritos. Finns det i Norge? Tørka eple med sjokolade. Det er helt riktig. Det er noe som heter Nobilis. Kinderen vet ikke at jeg har sneket inn noen larver i denne smakstesten. Det kommer til å bli spennende å se reaksjonen hennes, og hun kommer til å hate meg for alltid. Er du klar? Ja. Hva er dette? Det er ikke tørka insekt. Nei. Kjenneren? Hva er det? Hva er dette? Du må gjette. Er det tørka insekt? Kjenneren? Det er ikke den, ikke her. Kjenneren? Du må tygge. Er det tørka insekt? Nei, det er ikke det. Hva er det da? Hva smaker det?
Det smaker sagmugg. Du har lurt meg. Du har blitt lurt av Karlsen, ikke? Ikke se. Ikke ta av øyebindene. Det går bra, Nikkeren. Jeg håper ikke det var noe skikkelig ille. Men Jeg hater deg faktisk akkurat nå. Jeg synes det var skikkelig stygt gjort. Jeg sa til deg. Jeg vet, Nikkeren. Nå kan vi ikke ha blindtester på hverandre lenger nå, for nå kan vi ikke stole på hverandre. Nei. Du kan få lov til å ta igjen på en eller annen måte. Vet du hva? Det som er litt ille er at jeg har faktisk gått og vurdert å gjøre det samme. Hæ? Og jeg har faktisk bestilt en ting. Nikkeren? Å spise. Jeg har så vondt. Akkurat nå har jeg skikkelig hjertebank. Jeg hadde også det. Jeg var skikkelig redd for å gi deg det. Men hva var første? Liksom når du fikk det, merket du noe med en gang du fikk det? Ja, jeg merket med en gang at det der var noe rart. Jeg hadde en veldig rar fasong i forhold til de andre tingene. Og så når jeg tygget på den, så kjente jeg konsistensen med en gang at det var noe. Hva med baconspor og sånt da? Du virket litt skeptisk så fort du fikk det, hva? Ja, det er fordi at jeg hadde på følelsen at det her kom til å skje. Det første jeg vil er at du skal fjerne den, sånn at jeg aldri ser hva det var. Fordi hvis det her var larve, for eksempel, så kommer jeg aldri til å tilgi deg. Det var en bille. Det var ikke en larve. Det var en bille som var i forstadiet til å være en bille. Så det var en larve. Spis verden før verden spiser deg.